De økte prisene har rett og slett gjort at vi må vurdere om vi har råd til å dra på sommerferie eller ikke. Jeg synes ikke at noen yrkesgrupper skal få mer i lønnstillegg enn andre, men hvis det skulle vært noen, så er det jo kanskje de som tjener minst i dag.